Det er som kjent Dolly De Luxe som skal representere de norske fargene i Melodifestivalen. Vi har fulgt Benedikte Adrian og Ingrid Bjørnov i innspurten før den store finalen. Som vanlig har vi nesten sagt, så er de norske deltakerne blant toppfavorittene på førhand. Og engelske veddemålsspesialister har gitt de norske jentene en treplass. Og mens det er jo time, får vi greie på hvor godt engelskmennene har tippet. Det er liksom det siste strøket nå, da. Ja, siste strøk. Det er ganske mye arbeid bare dette her. Vi tror det blir på grensen til plastiske operasjoner, ja. Du, er du tørr i munnen? Ikke så verst. Forholdene tatt i betraktning, synes jeg det er bra. Ja. Har du snakket med noen av de andre artistene her, da? Ikke mye. Det er veldig mye rare språk ut og går, så det blir sånn, skal du sminke før meg, eller jeg før deg, liksom sånn indianerengelsk. Du, det er 600 millioner som skal se på. Betyr det da? Det er 500 i salen. Ja, det er jo topp. Det er jo rågøy. Det er gæren. Det er så liten sal, vet du, så du klarer ikke å se de det. Det er bare morsomt. Det er desto morsommere å gjøre noe sånn. Litt småspillet. Dere har hatt en ganske strevsom tid bak dere nå. Ja. Men til nå så har vi i hvert fall sett resultatene av det. Da er det gøy, altså. Men så tror jeg det er mye med noe, for nå er det sånn. Kom an å møte her. Nå er jeg ikke ferdig av henne. Om litt er kaffen klar. Ja, bare hyggelig. Ha det. Og et allemannamøte for Dolly De Luxe betyr som regel en gjennomgang over dagens avtaler. Ole Sørli lister opp det han har fått i stand. Jentene blir etter hvert konfrontert med mer eller mindre velfunderte spørsmål på en rekke språk, og svarer kvikt og smilende på minst tre. De er klar over at det dreier seg om en internasjonal markedsføring. De er overbevist om at all forhåndsomtale kan være med på å sikre avgjørende poeng i det endelige oppgjøret. Jeg synes Ymo er så lavt. Nei. Hvor er det man de demoskopier i Michelin? Alle, en jury. En jury for tre personer. Jeg tror det er bedre, for hvis man postkarte skriver, da er det immer mulig at man manipulerer. Ja, manipulerer. Og det er nok nie einen norwegischen Sieg gegeben. Nei. Markedsføring. Hva skal til for at man sanker poeng i en slik konkurransespørsmål? Jeg tror særlig for oss i små land så må vi ut og få gjort en masse PR, sånn at vi skaper litt tiltro, sånn at det finnes et grunnlag for å kunne få poeng i det hele tatt. Og så må det bli opp til en god låt eller god artist å sanke de poengene. Har du greid å sanke noen poeng på forhånd nå? Jeg tror vi har gjort veldig godt forarbeid. Hva slags status har popmusikk i Norge? Det er jo temmelig lav status, tror jeg. Jeg tror det er sånn at veldig mange gode talenter, som vi ser på russerevyer, studentrevyer, og som også vi i bransjen lukter på, de ender opp som EDB-programmerer eller tannlegger, for det er litt bedre i mor og far sine øyne, altså. Dessverre. Det er ikke godt nok å være en god artist i Norge, altså. Nei, jeg tror nok ikke det gikk over langs, i hvert fall i det øyeblikket du akkurat topper norsktoppen, har vært med i Grand Prix eller noe sånt, så er det bra. Det er status, men innimellom så er det jo lange perioder hvor det ikke er så mye å vise frem, og da er ikke det det samme som et skikkelig yrke.
Det virker jo ganske imponerende, dette. Ja, ja. Kanskje det ser sånn ut. Er dere så dukdrevne som det virker som? Ja, du kan jo si at du får litt problemer når du får alle de tyske verbene til slutt og alt dette her, da. Men du må jo prøve. Må jo ta i litt, liksom, vise at du er interessert. Dere snakket om å lage melodier som man trives med. Nå lager jo dere melodier sammen. Dere jobber veldig tett, også profesjonelt. Ja. Hvordan fungerer det? Det fungerer veldig bra, og det tror jeg er viktig fordi vi har delt rollene våre litt. At jeg for det meste synger, og hun for det meste spiller. Og at vi signerer felles, sånn at vi samarbeider veldig godt uten tanke på hvem som skal få æren og hvem som skal få pengene, og vi bare... Så litt uavhengig av hvem som lagde den teksten eller den melodien, ja. Så er det signert begge to? Ja, det er oss. Okay. Og det er en deal som holder? Det er en deal som holder. Men hvis det finnes noen kriterier for hva en Grand Prix-låt skal være, hva er det, tror du? Nei. Jeg tror det viktigste er at du, ja, som du sier, at du lager et eller annet du trives med. Ikke tenke på sånn for å imponere andre musikere, eller dette skal være en slagerkonkurranse. Dette er ikke noe sånn, hvor flink er du, hvor flink er du? Ja, det er jo mange kloke og gode råd til artister i slike sammenheng, og et av de rådene som kom var jo at man skulle gjøre noe med koreografien hos Dolly Deluxe. Hva har dere gjort der? Jobbet hardt. Ja. Jobbet lenge. Virkelig. Der har vi jo, dette blir ordentlig profesjonelt. Ambisjonsnivået er å vinne. Det er klart, vi skal vinne, akkurat sånn som alle de andre. Lenge leve livet, Dolly Deluxe, Norges bidrag. Accueillons Ingrid.